faen er frekt. Å fy faen, du så dum! Det er ikke verdt for meg å stå i masse dritt. Faen, så jævlig! Jeg lot å gå for langt, og det er veldig viktig å si fra før du går for langt. Dere politiet skulle bli spurt i. Da vi, meg og Julianne, my manager, we're in Trondheim, og nå skal vi til, hvor er det, hva heter det? Åfjord? Åfjord. Yes. Der skal jeg ha et lite sofa-intervju. Det blir koselig, så I'm gonna meet my dear, dear followers. Så det blir koselig å ha med bok, for jeg har blitt den personen. I'm a book reader, don't judge me, I'm smart. So fun. Everything's gonna be alright. No way. Hi. Walnut bread? Yep. How fancy. Og så du skal ha en sånn. Ja, det som at jeg du betaler du dette? For ja, jeg har ikke kort. Jeg har ikke kort, ja. Hva faen jeg frekt? Ja, Julianne mora mi på tur. Fordi jeg krevende. Så jævlig bortsett. Men jeg jo den gøyeste også, vil jeg tro, å være med på tur. Samtidig som jeg den minst selvstendige, og den de på en måte må trille i en vogn inn til ting som skjer. Her Vegard. Han dere har bestilt. Står og bugger med vogna. Nå har jeg lest sånn intenst. Det er grusom den boka, vet du. Ja. Kan ikke lese sånn det egentlig. I need my book. Så etter vi har satt oss inn i bilen, så driter jo jeg meg altså så loddrett ut mitt nydelige destrehode. Det går jo altså så i klikk. Å fy faen, jeg så dum! Vet du hvor jeg la boka mi, når jeg gikk ut for å se til mobilen min? På taket. Jeg har mistet boka mi. Nei, den... Og den mormor sin. Jeg tror den lå her. Herman Sachnowitz var jo en norsk jøde som bodde på Jæren, den gården som mormor vokste opp på. Så den var liksom så sentimental value. Hun hadde skrevet i sånn løkkeskrift inni den hardcopyen. Masse sånn informasjon og sånn, den hadde hun hatt så lenge. Og jeg husker jeg liksom fikk den og bare sånn, du kan låne den, jeg må få den tilbake igjen. Og da var jeg veldig sånn, ja, herregud, selvfølgelig, herregud, jeg mister jo ikke en bok. Håper det en sånn hyggelig trender som tar telefonen. Hyttegods. Er det noen av dere som kunne ha tatt en titt bort i parkeringshuset? Og det har vært fantastisk. Jeg trøster spiser. Nok noe god. Du kan jo legge ut på story, for eksempel. Jeg tror du skal få meg gjøre. Ja. Hei alle sammen, nå sitter jeg i en bil. Hvis det noen som på Værnes, sett i gang et søk. Og det den jeg leste i går på senga, nå borte. Alarm, alarm! Calling all followers! Fy faen, så jævlig! Herregud! Doner penger, register to vote, redd barna, et eller annet. Jeg legger aldri ut noen ting sånt i det hele tatt. Men når jeg har mistet boka mi, nei, da skal følgerne på banen. Det flaut. Det var den gangen du skulle lese boken, liksom. Det går jo ikke bra! Nå skal jeg snakke om psykisk helse til ungdom, når jeg psykisk ustabil. Ja, men det passer bra, det. Å, fy faen, faffel! Men hva fløtemys? Det brunost. Ja. Jeg kaller det noe annet her. Fløtemys. Jeg vil si at det er ganske typisk meg. Det er derfor jeg blir så sur på meg selv. Jeg blir så forbannet, for jeg får lyst til å liksom slå meg selv i trynet. For jeg blir sånn, hvorfor kan du ikke bare ha kontroll? Hvorfor kan du ikke bare liksom være til stede? For jeg er jo ikke det. Da er det et eller annet som kortslutter opp i hodet mitt, liksom. Å, det er så koselig på sånt lite, nydelig sted. Det er en så fordel med jobben min, at jeg får se så mye av Noreg. Bare sånn innover Dalum. Når hadde jeg vært her hvis ikke jeg hadde vært på jobb, liksom? Gud, så koselig! Å, husets biff! Så enkle var vi. Å, gorge! Å, den sausen. Fy faen, den purte i munnen. Å, herregud. Verste uttrykk jeg vet om. Forresten, vi skal ha meet and greet etterpå. Hvor lenge varer den? Det er sånn at jeg skal ta bilder med alle som kommer, liksom. Ja. Men jeg synes det er koselig med mitt. Folk kommer ikke i kontakt med meg, liksom. DM-en min er liksom shut down. Det er bare du som leser det, fordi jeg har fått for mye angst for å klare å lese det selv, liksom. Fordi plutselig så er det et eller annet sånt. Hva faen er det du sa for noe i podcasten? Og da blir jeg sånn... Ok. Jeg sluttet å
lese DMs for sånn cirka et år siden, fordi for meg så det ikke verdt det. Det ikke verdt for meg å stå i masse dritt, bare fordi at jeg kan tjene så mye penger og være en influencer og ha så mange følgere på Instagram. Jeg sjekker jo den en gang i uka, så det tar jo med et par timer typ, å komme gjennom en uke. Det sykt mye. Det jo noen som slemme, som skriver drittmeldinger bare for å få oppmerksomhet. Mm. De elsker jo du. Det jeg elsker jeg. Jeg sitter Julie Andersson her på pulten på management og bare... Ja. Og da blir det jo kjempeflau. Jeg hadde ikke taklet å vært liksom Sofie, Lise, Isabel Rad, alle de som har fått så mye kritikk. Liksom. Altså, jeg hadde vært barnevernspedagog for 5 år siden allerede. Hei, hei. Ja, jeg har på meg ankelsokker. Nå føler jeg meg som en sånn dum søring. Så går du og drar på den som en annen Oslo-dåse. Hei, hei. Se der, nå kommer ungdommen. Åh, det er sånn her jeg følte meg etter jeg mistet boka mi. Men så jeg hvor nydelig det var her. Da er jeg litt mer sånn... Da er jeg litt mer der. Og så kom jeg på boka. Herregud. Nei, velkommen til Åfjord. Takk. Hvor skal du med boka til? Den er fortsatt forsvunnet. Så artig. Åja. Sorry. Jeg synes det er veldig skummelt å være så ærlig, og jeg glemmer litt at det er det jeg skal være i en sånn sofa-apparat, så jeg blir jo sånn... Jeg bare blir sånn, nei! Først og fremst er jeg redd for å begynne å grine. All this confidence har også veldig mye usikkerhet fortsatt. Jeg er jo bare 23, det er jo ikke sånn at jeg har liksom funnet ut av livet enda. I det hele tatt. Skjuler det litt, men inni meg så er jeg sånn... Jeg tror liksom det vanskeligste å liksom stikke inn i er bare sånn... Bare den psykiske tilstanden, det er liksom å være skikkelig lei seg, og den der depresjonssiden av det, den synes jeg ikke er noe gøy å snakke om nesten i det hele tatt. Jeg lot det gå for langt, og det er veldig viktig å si fra før det går for langt. Fordi det er ikke noe flaut å slite psykisk i det hele tatt. Altså, det er så mange som gjør det. Jeg blir jo liksom liksom stolt egentlig av meg selv, fordi jeg føler jo virkelig at jeg gjør noe meningsfylt. Det gir meg mer da, enn på en måte å stå foran publikum og være sånn «Hva skal det bli drita i kveld? Vi skal dele ut 4 priser!» Det er det jeg pleier å gjøre hver helg. Og da starter vi. Det er buffet. Det er noe som har lyst. Kom med god, jentang. Kom inn i faen. Nydelig. Love group. De er søte. De er så hyggelige. De sier så mye fint. Jeg blir jo helt stresset. Jeg elsker håndball. Kan jeg få en klem? Of course you can! Jeg står der og tenker sånn, herregud, I'm just a normal human being, honey. Det var veldig hyggelig å hilse på dere. Det er alltid noen når jeg har meet and greet, så er det alltid noen som jeg får sånn ekstra hjerte for. Der. Hei, Martin. Vi savner deg. Vi gjør det. Vi skulle gjerne hatt deg her. Han bare syntes det er viktig å lage video til kompisen som er syk, og jeg var sånn, herregud, tenker du sånn, det synes du er viktig? Da jeg var sånn, jeg kan adoptere deg. Det jeg elsker å gjøre det her, jeg er helt oppriktig, jeg synes det er dritkoselig å snakke med de unge. Så blir jeg litt glad på min egen vei, at jeg klarer å være litt seriøs noen ganger, det er ikke alltid jeg klarer meg noen ganger. Morten! Hei! Hei! Vi hadde hatt 2 forskjellige dager. Han hadde vært i spegelsalen og hatt en sånn flott greie foran skuespillere. Mens jeg var på noe langt viktigere. Baileys på liten flaske! Ikke åpne den! Jeg åpner til deg! Nå må jeg betale for den! Skål, kjære. Gratulerer med... Vel overstått meeting. Det var jo Åfjord, altså. De var jo veldig søte. Elsket Åfjord. Ikke dra. Å, herregud, jeg har satt meg på tyggisen! Ja. Julianne! Julianne! Ja, det er min feil at du har satt deg på den. Men hvem er det som la den tyggisen der? Det var du. Jeg har ikke lagt den i lomma. Jeg har ikke lagt den der. Jeg hadde ikke noen svar, og da må jeg faktisk skylle på noen. Så jeg har fått en jævla hala tyggis. Hvordan kan den havne inni rumpullet mitt, uten at jeg på en måte har plassert den der? Åh, tyggis! Her mistet jeg den ut av munnen min! Hva faen var det det som skjedde? Det her orker jeg faktisk ikke. Nå begynner jeg å klø i øret. Og... Det er på favorittbuksa mi. Kan du ta det vekk, vet du hva? Stakkars Julianne må stå i altså så mye. Slapp helt av. Faen, altså.
Det jo tyggis man fortsatt, det. Har du barn, Julian? Ja, det har jeg. Det 2 meter høyt barn. Fy faen. Veldig full av det bilen. This is us. Vi passer inn her. Men jeg tenkte, etter den traumatiske dagen vi hadde i går, I lost my book. Du har vært inne I rumpullet mitt med en tyggis. Så tenkte jeg, we deserve spa. Det gjør vi. Ja, let's have a spa day. Så gøy. Ja. Ja, vi gjør det. And that's how rich people get intact again. Sier gutten fra Stokke. Det veldig gøy, for jeg har aldri vært på spa før. Sånn oppriktig, aldri vært på spa. You take the towels, honey. Yes, mister. Yes. Dette sånn braksenbasseng. For jeg jo egentlig en fucking mermaid I vannet. Jeg jo ikke langt for å være på spa. You raise me up till I can stand on mountains. Da vi tilbake på Værnes, og jeg helt oppriktig litt redd for å gå inn, for jeg føler liksom jeg har skapt et kaos. Her var det skjedde. Det var her jeg la boka på taket. Det ingen som har hivet den I søpla. Da klikker jeg. Åh. Men jeg ser noe rødt, så tror jeg det det. Altså, Julianne så på ballen nå. Hun Miss Marple og Nancy Drew på en og samme tid. Der politiet. Skulle vi spørre dem? Excuse me, my book is missing. Can we get some detectives over here? Det ser mørkt ut her, ass. Au! Da det til mormor å levere denne boka, og forhåpentligvis restore my reputation as a good, great, handsome grandchild. Hei, det best for? Hei, bestefar. Mormor, jeg? Ja. Hei, mormor. Nei, men kjære, det da, gutten min. Jeg har kjøpt ny bok. Nei, kjære, Jesus. Jo. Vær så god. Ja, så hyggelig da, vennen min. Dette jo en bok som... Jeg la på taket og mistet den. Nei, det var ikke lurt, nei. Det var det dummeste jeg har gjort I hele mitt liv. Men. Nei, det var ikke det dummeste. Sånn. Har du det? Ja, det fint. Jeg rakk jo ikke å lese den ferdig. Kan jeg låne? Kan låne den, kjære vennen min. Men tør du at jeg kan låne det? Men blir du sur hvis jeg mister den? Jeg skal ikke miste den igjen. Nei, du bør ikke miste den. Jeg skal kjøpe 2. Jeg kan kjøpe flere eksemplarer. Nei, ok, greit. Ha det! Vi snakkes!